Den tyska metoden ny utställning på Nobles fredscenter. Fredsprisutställning 2015. Den tunisiska metoden handlar om kvartetten för national dialog. Den berättar historien om Tunisien efter den arabiska våren, om vägen från kaos och uppror till nya grundlag och fria val. Etiopiska Norsk Kanal hade intervju med Nobles fredscenter information chef Ingvild Breen Rambøll. Prisvinneren blir annonsert den andre torsdagen i oktober. Og så åpner alltid utstillingen 11. desember. Det betyr at vi har 8 uker på oss til å lage en utstilling. Så det er like hyggelig og like spennende hver gang. Ja. Kan du forklare om utstillingen? Ja, i år var det også den tunisiske kvartetten for nasjonaldialog som fikk Nobels fredspris. Det var en overraskende pris, og litt vanskelig for vår utstillingsavdeling å ta tak i, fordi det var 4 personer som samarbeidet og representerte 4 organisasjoner, så det var altså ikke én organisasjon. Og det vi valgte å fokusere på da, var resultatet av arbeidet vi hadde gjort. Vi har fått Nobels fredspris fordi de var klar til å det for en dialogprosess i Tunisia, på et tidspunkt hvor Tunisia holdt på å bryte ut i borgerkrig. Så kom denne kvartetten inn, fikk alle partiene i Tunisia til å sette seg til forhandlingsbordet og bli enige om en videre demokratisk vei. Og det var derfor de fikk fredsprisen. Og resultatet av det arbeidet var at Tunisia kunne vedta en ny grunnlov i 2014. Derfor har vi valgt å vie mesteparten av denne utstillingen til den grunnloven som blir fremholdt som et godt eksempel da, i regionen. Ok. Hvis du kan forklare litt om de tre delene av utstillingen? Ja, visst. Den begynner her med en tidslinje, hvor vi begynner i 2010 da den arabiske våren brøt ut, da en grønnsakshandler Tunisia tente fyr på seg selv. Så ble det opprør i store deler av den arabiske verden, også i Tunisia. Så har vi da gjennom blinde tekst forklart fra 2010 til 2014, og hva partiet gjorde parallelt for å roe midtene og få til fredelig løsning. Hvor er Mohammed Bouazizi her? Er ikke han selv begynte? Det var et godt spørsmål. Han ville der. Å ja, der er Mohammed Bouazizi. På sykehuset. Ok. Etter hendelsen før han døde. Ja. Det var jo da Ben Ali kom på besøk til ham og håpet at han skulle klare å snu stemningen i folket, men det var for sent, og like etterpå så flyktet han. Yes. Hva skjer neste? Jeg har ikke lyst til å gå sånn helt i detalj, for det er ikke mitt fagfelt. Jeg er ikke pedagog. Jeg kan si hvordan vi har bygget opp utstillingen, men det er nesten bedre at de filmer litt sånn nærme og får noe ut av det, kanskje. Hvis jeg vet hvordan det går an å gjøre det, så filmer vi nære klassen. Ok, vi kan gå til den andre delen. Dem to er det. Vi har lagt stor vekt på å fortelle om grunnloven, fordi grunnloven er det mest håndfaste resultatet av det arbeidet som Kvartetten for nasjonal dialog gjorde i Tunisia. Så hele dette området her er mye grunnloven. Dette er grunnlovens søyler. Grunnloven søyler. Hva betyr det? Det er de viktigste søylene i grunnloven.
Det handler om frie valg, det handler om styreform, det handler om identitet, om retten til arbeid, og det handler om kvinners rettigheter. Så disse søylene forteller litt om de forskjellige delene av grunnen. Og så har vi da hyret inn en fotograf som heter Moises Sesana, som jobber for Valium Fotos, som har bodd og jobbet veldig mye i Midtøsten. Han var stasjonert i Kairo under den arabiske våren og dekket den da for mange internasjonale medier. Så han reiste tilbake til Tunisien for oss, og tok disse bildene som da skal illustrere de forskjellige søylene i grunnen. Det står fast her, men det er jo det vi skal til. Det står her i ett år. Og så vet vi ikke hva som skjer. Ok, spennende. Ja, kan vi gå til den tredje delen? But what is the quartet? Her har vi bygget opp en liten, for det som var så, det som var metoden da, den turistiske metoden heter jo stegen med metoden til kvartisk nasjonal dialog, det var jo dialogen. Det de gjorde var at de folk til å snakke sammen, for å krangle eller krige, så fikk de folk til å snakke sammen. Og da har vi valgt å bygge opp et amfi, rett og slett, for å kommentere dette med dialog med det man skulle snakke sammen. Ja. Så her er vår... Ja, det er jo symbolet, fordi det er et profil som de brukte det i det gamle Hellas. Så det er litt debatter og diskusjoner. Her viser vi også en film som Tunisia Live som forteller om prosessen. Det er en 10-minutter lang film som på en veldig lett forståelig måte forteller hva som skjedde i Tunisien. Det er en del intervjuer, men vi spiller gjerne for in the heart of Tunisia, a street vendor from Sidibouzid set himself on fire. Mohamed Wadi, in his act of desperation, was born out of humiliation and frustration with the local police. He died in hospital. Never had a chance to see this act in act of her. Är det fri här och diskutera? Ja, det är det. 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 Tunisia was an uncharted waters. The first time in many people's lives, they had food. Less than a year later, on October 23rd, 2011, Tunisia went to the polls for the first time to freely elect a new parliament. The election was a unique moment in Tunisia's history. The Islamist Party elected one. It entered into a coalition with two other parties, which became known as the Troika. Their mandate was to write for the new constitution and organize a parliamentary and presidential election within a year. Nearly 2 years later, there was still no constitution or election in sight. Divisions between Islamists, supporters of the Troika, and secularists opposing them grew.